Titlen er jo veldig lang, men samtidig så er det et formular, noe som alle har hørt, og kanskje kan være litt lettere å huske. Og så er den jo selvfølgelig ganske viktig for innholdet i boken, for det handler om kommunikasjonssvikt mellom mennesker, og også helt bokstavlig, fordi mobilen er nede, så er ingen mennesker som kommer i kontakt med hverandre. Det er jo da blant annet en mann som har brukt begge armene sine, og så klarer han å fortelle sin døde kone hva som har skjedd. Så da, han sliter. Jeg vil kalle det kanskje noe midt imellom. Det er 15 tekster som står for seg selv. Men de får på en måte, alle henger sammen, så de får en litt annen betydning. Når, eller boken, fortellingen blir en annen hvis man leser hele.